Mitt navn er Katrin Blomvik-Bakken, og jeg er direktør for Geirangerfjorden Verdensarv. Jeg vil nytte høve til å takke alle våre samarbeidspartnere og våre økonomiske bidragsytere i 2021. Jeg heter Merete Løvald Rønneberg, og jeg vil gjerne benytte anledningen nå på tampen av året til å takke gode samarbeidspartnere her lokalt. Grunneigere, frivillige lag og organisasjoner, enkeltpersoner som vi jobber i lag med oss for å ta vare på natur- og kulturverdier her i verdensarvområdet. God jul og godt nyttår til alle. Hei, jeg heter Olen Myklebust, og jeg er prosjektleder for Smart Fjord Kultur. Jeg jobber med å skape en ny aktivitet i de kalde månedene i Geiranger. Det er veldig stas å være en del av dette teamet, og god jul! Hei, jeg heter Inga Lind Frydal, jeg er driftsleder her på Norsk Fjordsenter. Jeg vil ønske dere en fin og flott jul, og dere får masse fine pakker, og alt dere ønsker dere. Einar Hol heter jeg, jeg er administrasjons- og økonomileder ved Stiftinga Geirangerfjordmessen. Jeg vil ønske dere alle en kjempeflott og god jul, med masse pakker, rolig dag, skiturer og god avslapping. Ho, ho, ho! Hej allesammen! Jag är Julenissen Johannes och fyrranger hos Stiftingen Geirangerfjorden Verdensarv. Jag önskar er en riktig god jul och ett gott nytt år med deres nära och kära. Och en god hälsa för alla i det nya året som kommer.